Da skal vi se på Rogers boliganlegg. Det er et bærbart anlegg som vil være enkelt å flytte. Før dere begynner å demontere og samle sammen utstyr, så må dere ta et bilde av utstyret og hvordan enhetene er tilkoblet. Det kan dere få bruk for når dere skal sette opp i det nye rommet. Det er et par enheter av anlegget som kan være fastmontert. Det er multimedia hub og noe som kalles en wallpilot. Det skal vi se litt nærmere på nå. I noen tilfeller er det montert en enhet som heter wallpilot, sånn som du ser på bildet her. Den her kan du finne hvor som helst i klasserommet, men hovedsakelig ved dør eller foran i klassen. Husk plasseringen av denne enheten, sånn at man får tilnærmet lik plassering i nytt undervisningsrom. Normalt er denne festet med skruer på innsida. For å sjekke dette må man åpne enheten, og det gjøres på følgende måte. Først må man ta ut strømledningen fra wallpilot. Deretter trykker man inn den sorte knappen i bunn og vipper av dekselet fra bunn. Skyv opp selve enheten fra dekselet, sånn at det er kun dekselet som står igjen. Her skal du finne skruer på hver side. Hvis ikke, er det sannsynligvis bare festet med borrelås eller dobbeltsidig teip. På hvert klasserom skal det finnes en enhet som heter Multimedia Hub. Den er normalt plassert ved siden av smartboard smartskjerm. I noen tilfeller kan den være plassert på baksida av smartskjermen. Ellers så er den ikke fastmontert, og da vil du finne den i ladekofferten. Multimedia Hub kan være plassert i en holder, sånn som vist på bildet her, eller med borrelås uten holder, sånn som du ser her. Den enheten her er tilkoblet strøm og lydutgang på smartskjerm. Vi oppfordrer å ta bilde av tilkoblingen. I noen tilfeller kan Multimedia Hub også være tilkoblet en ekstra enhet som heter Digital Analog Converter. Det er fordi at smartskjerm ikke har analog utgang. Følg kablene fra Multimedia Hub-en og koble fra dem her på smartboard smartskjerm. Kablene kan være tilkoblet på forskjellige utganger, sånn som analog lydutgang eller optisk lydutgang. Ta også med den bærbare høyttaleren som heter Digimaster. Den er bare tilkoblet strøm. I noen tilfeller kan den være montert med et veggfeste. Løft opp Digimaster fra veggfeste, og løsne veggfeste fra veggen. Ta med resten av anlegget som du normalt sett finner i ladekofferten. I noen tilfeller kan det være frittstående laderekker. Husk også å ta med mikrofonholderne. Du skal nå være klar til å ta med det demonterte utstyret på det nye undervisningsrommet. Wallpilot monteres med tilsvarende plassering i forhold til gammelt undervisningsrom. Monter wallpilot på veggen og koble til strøm. Altid sjekk at wallpilot er påslått. Viser wallpilot det her på skjermen, er den ikke påslått. Skyv knappen på toppen, sånn at skjermen vises sånn her. Den vil etter noen minutter gå over til standby-modus, og da vil skjermen vises sånn her. Hvis det er samme smartboard, smartskjerm på det nye undervisningsrommet, tilkobles Multimedia Hub på samme måte som i det gamle undervisningsrommet. Husk også å koble til strømledningen til Multimedia Hub-en.
Ved tilkobling av optisk kabel til smartskjermen, sørg for at kabelen sitter godt i. Normalt skal man høre et lite klikk. Hvis det er en annen smartboard eller smartskjerm på det nye undervisningsrommet, gir dere beskjed til IT på skolen om å få lagt fram en analog lydutgang som dere kan tilkoble multimediehubben. Digimaster plasseres i front av klasserommet og tilkobler strøm. Sjekk at Digimaster er påslått. I bunnen av høyttaleren er det en av- og påbryter. Ladekoffert eller annen laderekke plasseres på egnet sted i det nye klasserommet og tilkobles strøm. Når strøm er tilkoblet, vil enhetene i ladekofferten begynne å lade, og da er det viktig at man husker å åpne lokket og la det stå åpent. Det er viktig å teste at lyd fra smartboard smartskjerm blir sendt gjennom anlegget. Først må man slå på begge læremikrofonene, og det gjøres ved å holde inn av- og på-knappen inntil skjermen slår seg på. Så må man slå på multimediehub, og det gjøres ved å holde inn av- og på-knappen inntil knappen i front blinker. Hvis det er to læremikrofoner, må man være sikker på at man nå bruker hovedmikrofon. Mikrofon med et grønt ett-tall i toppen på skjermen er hovedmikrofon. Når det finnes bare én mikrofon, vil det ikke stå noe tall i toppen på skjermen. Vi må også være sikre på at hovedlæremikrofon og multimediehub er sammenkoblet. For å sikre dette gjør man følgende. Hold multimediehub og hovedlæremikrofon nær hverandre, minimum 10 cm avstand. Trykk lett på av- og på-knappen for å vekke skjermen, og trykk på koble til. I noen tilfeller klarer ikke enheten å koble seg til, og da vil dette vises på skjermen. Trykk da på haken i høyre hjørne, og trykk på «Koble til» igjen. Når skjermen viser «Multimediehub er tilkoblet», er tilkoblingen fullført. Hvis man ikke får tilkoblet, forsøk å slå «Multimediehub» på igjen, og prøv tilkoblingen på nytt. Spill av noe med lyd fra smartboard eller smartskjerm, og gå helt inn til Digimaster, og sjekk at du hører lyden i den fra smartboard smartskjerm. Hvis man ikke hører noe, må man sjekke tilkoblingen og prøve på nytt.